Hvis vi ikke kan gå. Unnskyld, beklager det. Hvordan har dere det da? Jo, det ruller på det, for å si det sånn. Denne rullekebaben, den ruller. Ruller. Det var jo det jeg sa jo. Ja, det går fremover, ja. Nei, det luller. Det luller. Ruller. Herregud. Det var det jeg sa jo. Ja, beklager det. Ja. Dere vant jo lagkonkurransen i rulling. Det er kanskje så vanskelig å forestille seg hvilken gren du var i. Nei, det er vel ekstra. Thomas, hvordan gikk det for seg? Det gikk jo ikke. Det lullet er blad. Herregud, du må jo lade det der. Det er jo rrrr. Det er jo det problemet med tomatene som lullet nedover ned på bakken. Og det i stedet for skulle det være å gi lullekebaben. Apropos rullandes tomater, vil dere høre vits? Ja. Gå an. Det er lett for det å si som kan gå. Vet dere hva likheten mellom oss og tomater er? Vi ruller like godt. Vi har fotballkamp, vi har skolestart, vi har blikjentdag, vi har kafé. Å, september! Vi har evige, vi har sansus, vi har strikkekafé, vi har førstehjelpskurs, vi har teatertur, vi har sports. Vi husker ut kveld og ga. Har vi jo, vi har ikke over avasken, vi har event, karneval, og vi har oktober. Vi har unge alder som er på piano, vi har kasino. Og kveld, og vi har høstferie, ja da, vi har Afrika, vi har kino, og vi har, hva har vi? Vi har november, vi har diktseminar, vi har frihelg, vi har jazz, vi har teater, mord og mysteriedag, vi har allround huslyskveld, og vi går over i desember, og vi trekker denne veien, og vær så god, gladmat. Trekk på, trekk på, og vi har gladmat huslyskveld, vi har fotohuslyskveld, vi har collage, vi har juleverste, vi har juleferie, og vi har januar. Nyttårsball, vi har mediehuslykveld, vi har foreldre i helge, landparti, vi har svingkurs, vi har huslykveld fra assistenten, og vi går opp i februar, for vi har svingkurs, vi har fotografiens historie, vi har assistenters huslykveld, vi har Rauland, vi har skidag, vi har London, vi har Sri Lanka, vi har vinterferie, og vi har Lanzarote-tur, og vi går opp på mars, og vi har solidaritetsuke, vi har ASF og globale samarbeid, vi har Liverpool-tur, vi har teatersport, fotball, huslykveld, Oslo, rockens historie, påskeferie, gyllene stokk, og over, og vi går videre til april, ja, vi har piratbryllup, vi har sykkeldag, vi har den gjerrige, vi har lundhemsnitt og mye mer, og vi går i mai, vi har Havarparti, vi har passet på kamp, vi har årboka, vi har vaska rom og skole, vi har gjort med juni! Ja. Får vi starte på starten av året, tenker jeg. Jeg har jo vært der i 9 måneder. Det har gått utrolig fort. Jeg husker første gang jeg kom hit, da gikk jeg ut av toget nede på stasjonen her og så meg rundt i Lillemøy og tenkte, hva faen har det rotet meg bort på nå? Det ble ikke så veldig mye bedre av at jeg bestilte taxi og det kommer en halvsliten familiebil med høl i skinnsæter og en dame som snakker til meg som det skulle vært en gammel tante eller noe sånt nå. Når jeg kom opp hit, så ringte jeg mamma. Jeg tror jeg var litt sånn halvpanisk i stemmen når jeg kom inn på rommet og liksom satt der og bare, hva gjør jeg nå? Men så fikk jeg overtalt meg til å gå ut og prate litt med folk. Og jeg tror det bare gikk noen timer, så tenkte jeg, ja, dette her kan faktisk gå. Og så gikk det en uke, og da begynte jeg allerede å få hjemmefølelsen på stedet her. Vi har hatt mange fine opplevelser gjennom året. Mye av det er takket være lærere og ansatte. De har fått oss til å åpne oss og bli kjent med hverandre. Og jeg tror ikke det er mange andre steder i Norge hvor du kan stå opp klokka 7:55 om morgenen, dra på deg en joggebukse og en sliten t-skjorte, se ut som en trøll på håret og dass i trynet og gå og sette deg i auditoriet for å ha time. Men her så kan du være deg selv, og det har hjulpet mange å komme ut av skalet. Så jeg tror egentlig bare jeg får si tusen takk for et fantastisk flott år, og takk for mange nye fine venner og mye flotte opplevelser. Og så ønsker jeg lykke til videre til alle sammen. Is it getting better?
I går ble jeg spurt om hva jeg vil savne mest med dette året. Og det var overraskende så vanskelig for meg å finne et godt og samtidig ekte svar. Fordi at jeg kunne ha kommet med så utrolig mange jalla-svar. Svar som er sånn, jo da, Sofie, jeg savner deg, eller Jørgen er fin og kommer til å... Men så slo meg plutselig at det det som sant. Fordi at et folkeskoleår er veldig forskjellig fra år til år, og det er veldig likt. Men det som er unikt med hvert eneste år, er hvert eneste individ som sitter her i salen i dag. De menneskene som vi har fått en ære å bli kjent med, og bli glad i, og følge i løpet av dette året, det er det jeg og mine kolleger kommer til å savne aller mest. Men nå er det snart tid for tårer. 9 måneder har gått, og snart begynner savnet. Så på vegne av mine... Så på vegne av alle oss som er stolte over å kalle oss lundheimere, så vil jeg bare si én ting til slutt. Takk. Takk for at vi har fått lov til å ta del i det fantastiske året sammen med dere. Tusen takk. Som skjer på denne skolen her. Tusen, tusen takk til alle dere som jobber på skolen. Fra kjøkkenpersonell og stipendiater og internat og lærere og ledelse og vaktmester og fysioterapeut og hele gjengen. Dere er en unik gjeng som legger utrolig flott til rette for våre ungdommer. At de har fått lov å finne nye sider med seg selv, tørre å prøve ut nye ting, tørre å vokse som mennesker på utrolig mange plan, og begynne, eller fortsette å ta tak i livene sine, og finne den veien de vil gå. Ikke alle vi ungdomsforeldre er vant til at veien går rett frem alltid, men dette året har vi virkelig sett at ting har gått beineveien. Mye beineveien, og det setter vi uendelig stor pris på. Så tusen, tusen takk til alle dere som har lagt til rette her på Lundheim Folkehøyskole. Yeah.
så har vi i fellesskap lagt et stort maleri. Maleriet skoleåret 2011-2012. På maleriet vil en finne sterke farger, lyse farger, vakre farger, men kanskje også noen partier med litt grå farger, og kanskje også noen dystre farger her og der. Slik er livet. Men det er helhetsinntrykket som teller. Og i alle fall fra mitt utkikksted, så er jeg svært godt fornøyd med helhetsinntrykket. Jeg er stolt og glad over å få være en del av maleriet Lundheim Folkehøgskole 2011-2012. Nå håper jeg at maleriet ikke bare blir noe hyggelig en ser på. Noe som bare vekker gode minner. Jeg håper også at hver og en, altså alle sammen, har lært noe som kommer til nytte i dagene som kommer. Og mitt håp, mitt store ønske er særlig at dere vil jeg sammenfalle i tre ord. At dere hver og en sitter igjen med tro, håp og kjærlighet. Tro på de verdiene som dere står for. Det er alltid et håp, og størst av alt er kjærligheten. Takk for skoleåret 2011-2012. Takk til elever. Takk til mine medarbeidere. Jeg tror vi må gi mine medarbeidere en kraftig applaus. De fortjener det.